Martin her fra IT-avisen. Her står jeg med en rykende fersk Mate 10 Pro som jeg nettopp faktisk har plukket opp av esken. Har ikke fått slått den på engang. Vi er i München og ser på Huaweis storlansering. Der de viste fra Mate 10 Series, som de kaller det nå. Der består av en Pro og en vanlig modell. Proen er den som kommer til Norge. Den har jeg her i gang. Sammenlignet med fjorårets, da hadde vi Mate 9 Pro. Forholdsvis identiske. Mate 9 Pro ligner jo mer på Mate 10, som har litt mindre rammer, men fortsatt fingersensoren foran. På baksiden ser du at det fortsatt har den vertikale tokamera-oppsettet. Det er spennende å se hva Huawei har fått til med kamera. De skryter veldig mye av kunstig intelligens som er bakt inn i både brikkesettet og kameraprosessoren. Den kameraen skal være i stand til å gjenkjenne objekter, og det fungerer selv om man ikke er tilkoblet nett. Så hvis du, de viste oss under demonstrasjonen, tok han på flymodus, og så pekte han kameraen mot ulike gjenstander, og det gjenkjente alt umiddelbart. Bortsett fra hunden da, som det tok litt tid, men det, altså, det var jo ikke en ekte hund. Så. Ellers, så er det, i fjor så var også slagordet Born Fast, Stays Faster. De bruker samme slagord i år, og sier at Mate 10 Pro den skal være like rask i bruk, selv etter 18 måneder. Så det skal bli spennende å se. Vi har hatt Mate 9 Pro rundt et år nå, og den det fungerer som fra dag 1, føler jeg da. Den har brukt sånn, mer eller mindre konstant. Som vi nevnte, så er dette en modell med svært liten ramme rundt skjermen, sånn som er blitt trenden i år da. Note 8, Galaxy S8, LG V30 og så videre. Huawei har gått litt motsatt av konkurrentene, med at oppløsningen på skjermen er litt lavere. Her er det, kan jeg si, kun 2160x1080 HD-oppløsning. Selskapet begrunner det med at høyere oppløsning krever mer batteri da. Sånn som for eksempel på Galaxy S8, da kan du velge å slå ned oppløsningen. Baksiden er ganske lik forgjengeren, men du har en sånn totone oppsett, at du har en sånn mørk stripe her, det gjelder samtlige modeller. Dette er Mocha Brown fargen, som fikk ganske mye applaus under fremvisningen. Men de har også Midnight Blue, Titanium Black, eller var det Grey kanskje, og så har de Pink Gold, hvis jeg husker korrekt. Sistnevnte kommer ikke til Norge, fikk jeg høre av Huawei. Mens Midnight Blue kommer ved en senere anledning. Ikke noe fastsatt dato der. Når det gjelder lansering, så vil det skje en månedsskifte november-desember. Prisen for Mate 10 Pro vil ligge på rundt 8000 kroner i Norge. Huawei lanserte også en Porsche-versjon. Sånn som fjoråret, Mate 9 fikk også en Porsche-design-utgave. Denne her har tatt et enda hakk lenger, ved at det følger med mer godsaker i pakken, pluss at prisen også er premium, kan vi si det, til rundt 1400 euro. Om man regner til de norske, så blir det godt og vel over 10 000 kroner. Om den kommer til Norge, fortsatt litt usikker, får vi se. Kan fort koste rundt 12 000, hvis det skjer. Det var det vi hadde fra München og Tyskland for denne gang. Huaweis storlansering av Mate 10 og Mate 10 Pro. Hvis du vil se mer av dette, så gi oss en tommel opp. Og gi oss gjerne en tilbakemelding i kommentarfeltet. Og ikke glem å trykke abonner. Så ses vi neste gang.